Velkommen til en ny uke, da får vi si. Den et godt stykke på vei til helg. Og da det V75, og da skal vi ta en prat med Svein Ove her, da. Ukens travprat med Svein Ove Vassberg Edo. Nå det Sørlandet for alle penger, og Svein Ove Vassberg, da, bergenseren, han skal til Sørlandet og kjøre flere løp. Så det skal bli spennende å høre hva han har å si om den omgangen. Nå det jo faktisk treårscuper, og det noen høstfinaler, og det mange, mange fine hester som skal i aksjon. Men aller først, Svein Ove, nå må vi få riste opp noen skikkelige dynamitgubber her, så vi får utbetalingen litt i været, for nå har det vært vel mye favoritter, hvis du spør meg. Ja, det har jo vært det også, men det blir jo gjerne sånn litt på denne senhøsten, så sånn det mye. Da vi begynte med klasseløpshelgen og de tingene, og gått slag i slag med forskjellige Oaks sist helg og sånt, og da det jo de beste i sin årgang som ute, og det jo veldig sjelden det kommer store smeller der, så det har vært mye store favoritter, og ja, jeg tror nok det at det kan endre seg litt grann nå utover sen høstvinter, da får vi litt de beste går i vinter i, og vi får litt gjerne tyngre baner og krevende forhold, så får vi satse på at utbetalingen kan ta seg oppover. Det får vi satse på. Det noen store favoritter på Sørlandet også, skjønner du, og vi begynner allerede med en i den første avdelingen. Det jo Harts da, som var kanonfavoritt på Biri sist. Rotet seg bort med gallop fra start, og da var den dagen ødelagt. Den tror jeg sto på i hvert fall 70-80%. Foreløpig den da på 35, og det har sikkert noe med den gallopen å gjøre. Pluss at den møter Deeps i Lucky, den kjenner jo du godt. Kan du... Er Harts en banker, eller må vi doble med Deeps i Lucky? Nei, jeg går for Harts og banker. Galoppen sist, det tror jeg er mer sånn arbeidsuhell. Normalt sett travsikker. Deeps i Lucky skuffet veldig i monté sist, men det var første monté-løp, og jeg tror rett og slett ikke hun skjønte så mye av det. Så formen er nok bra, men hun har underprestert hver gang hun har vært på reise. Hun er dårlig å reise med, og samtidig er hun best i tet. Nå det volt og 20 meter tillegg, så det litt sånn dårlige forutsetninger for hun, synes jeg. Så med tanke på det, så spiller jeg Harts banker. Ok. Du ser ikke noe farer i skymdan her, altså, i forhold til... hva kan den G-style på streka? Den har jo vært ute mot de ja, Megan B og de beste, da ikke helt hevlet seg der, men går jo sånn sett, og hvis du tar vekk Harts, så går jo ned en klasse denne gangen, men ja, jeg føler hun liksom mangler det siste lille, altså. Ok, jeg hører hva du sier. Da står vi på Harts da, jeg skal ja, jeg er mulig jeg feiger ut litt selv da, med også ta med en sånn sikkerhets vent til å ta med den Deeps i Lucky. Muligens noen lusekroner på Gist, eller liker den der hesten der, altså. Og han Tengsen, han har en sånn egen evne til å vare der de deler ut de største pengene hver jækla gang. Men ok, Harts er i hvert fall et veldig godt alternativ, det vil jeg være med å summere opp med. Ja, da skal du først dekke opp og med flere og ikke bruke banker på Harts, så har du jo 10 kallers. Han går alltid gode løp, er blant de 3-4 nesten hver eneste gang, og videre opp springspor på tillegg eller ytterste sporet der. Så får nok han en god start og kan sitte langt fremme direkte, så for de som dekker opp, så synes det kallers også skal vurderes. Jau. V75-2 da, der det skjeblessen, og da ble det seier i den andre starten etter han kom til Hammerud 3 sist. Da var han god. Så fra et fint spor, så i mitt huet så må den ha en, ja, hvis den oppfører seg og gjør noe av det samme han gjorde sist, så må jo den ha en toppsjans. Ja, går han feilfri, så det jo en toppsjanse, som du sier, men det nå har han gått 2 feilfri løp for Frode Hamrådi og sett stabil ut da, men han er ikke enkel den hesten der, og han har galoppert veldig mye fra første rekke bak bil. Så gikk feilfritt sist, kanskje han har begynt å stabilisere seg, men jeg klarer ikke helt å stole på han. Jeg synes han er for stor favoritt i forhold til at han har vært spesiell sånn som han har vært. Så jeg synes han er alt for stor favoritt. Det er galoppfare på.
Så jeg vil dekke den opp med, ja, du har Hågfaksen feil til sist, men har vært bra til seier to ganger før det. Og så jeg går og venter litt på den Flytroll Jaros. Den er bra, har stor kapasitet, men liksom ikke fått det helt til på slutten. Så ja, er han tilbake igjen på sitt beste, så er den er han god nok, altså. Og du har nummer 9 Frøyehjerken, gikk et kanonløp etter galopp sist, bra gangen før og. Så ja, jeg synes det er et par spennende hester å kunne ta med seg. Jeg hadde krysset for 3, 5, 8 og 9 og satset på den veien best som roter seg vekk. Ja, jeg ser Kolla er veldig sånn veldig og veldig, han er i hvert fall optimist da, i forhold til den Frøyehjerken, og han varsler vel der og at for han hadde anbefalt om å sette opp på en amerikanervogn, så får vi se da, om det endres til amerikanervogn. Den er jo garantert å få et fint løp her, og som du sier, den har fin form, så ja, den kan absolutt være aktuell. 3%, det er litt for lite. Ja, jeg synes det også. Jeg ser, han er meldt inn skoløs på alle 4 og amerikanervogn, så det kan være spennende. Den, ja, akkurat. Ja, ja. Så Okay-blesen har i hvert fall sånn fra tidligere, og det, så har han vært håpløs. Ok, han har gått feil for 2 ganger på Frode Hamrådi, så mulig at han har begynt å stabilisere seg, men jeg klarer ikke helt å sole på. Nei, greit. Kjøper den. V75-3 da, da har vi Christina K da, som vi har, ja, hva skal vi si, jeg har tro på den hver eneste gang egentlig, og er jo helt ekstremt god den å hoppe der. Og nå ble det jo ny seier sist, og det spilt på snart 50%, da, men nå ser jeg litt sånne her tåkelagte greier i horisonten her for Christina K, altså. Så jeg vil nok ikke gå 100% på den i dette løpet. Er det mulig du gjør det, Svein Ove? Jeg har prøvd å felle Christina K nå hver eneste gang, men det har jo ikke gått. Og sist galoppert, og hun har likevel kommet opp igjen og blåste rundt i og vant, så ja, jeg har gått imot dem hver gang. Nå tror jeg nesten jeg må prøve å stole på at hun vinner, men det, hun møter bra hester, men jeg synes hun imponerte meg sist og feilte jo da til å begynne med, men da var det litt spesiell bane, så jeg tror vel det var litt tilfeldig at hun galopperte, da har jo virket stabil og fin utenom det. Ja. Men hvis jeg sier Gumpens Hønka etter den hun kom til Stine Birkeland, så er jo det totalt forvandlet. Det er jo, ja, det er jo. Så nå møter jo Christina K noen tøffe gutter da, står ikke nok 20 meter bak da, men allikevel, Gumpens Hønk altså, slik den har vist seg fram. Jeg tror jeg får problem med å spille uten den gitt. Ja, det er den som i hvert fall er hovedutfordret, og den, må jeg si, Stine Birkeland har gjort en fantastisk jobb med den hesten. Jeg har kjørt den en del tidligere og har ikke vært enkel den også. Så den jobben hun har gjort har vært helt fantastisk. Så, men det er voltestart, det er lite minus for han. Han er bedre når det er autostart, kommer kjappere i gang. Han kan være litt sånn kile på voltestart. Så har jo fått sånn sett et fint spor da, med tanke på at han skal gå feilfritt ned startsiden og de tingene der. Men å hente tillegg på Christina K er ikke lett. Nelson Elena, den har vi jo pratet varmt om noen ganger også, vet du. Den står jo fint inne i løpet da. Ja, jeg har prøvd å få den inn mot Christina K nå 3 ganger på rad, men det har jo ikke gått. Så jeg tror vel ikke den har fordel av sprint heller. Jeg tror kanskje Christina K har mer fordel av sprint enn altså Helene. Så jeg har gått, har tro på henne hver gang, og det har ikke gått. Så nå stoler jeg på Christina K. Men skal ikke du kjøre i dette løpet her også? Jo, Pekke Frida. Jo, men nå må jeg bare få skjøpt inn her. Altså, Frekke Frida på en sprint her. Hva kan den gjøre fra streka? Nei, jeg vet ikke. Jeg har aldri kjørt den før, men, og jeg har ikke snakket med Johan enda, men jeg leste vel at han uttalte seg et sted at voltestart og sprint var minus for henne, og spesielt voltestart. Så han bare lå litt lavt nå. Det var vel en viss galoppfare til å begynne med, men på volte. Men skulle hun gå feilfritt, så trodde han kanskje hun kunne være blant de 3-4, men taper nok litt til å begynne med, sånn som jeg tolket det der i uttalesene til Johan. Ja, men skal han nå, altså,
hvis jeg setter en strek over for eksempel da, at Christina K. har en sånn litt off day da, og Gompen Sønk problemer på voltestart, så er det da noen som kan dukke opp her som er veldig lite spilt. Jeg tenker jo og litt Balsanke Pumba på en sprint, det da. Ja da, så skal du, hvis du tar vekk Christina K. så, og skulle hatt flere på, så har du jo selvfølgelig Nelson Helene, så vi har prøvd å få inn flere ganger. Bak der så altså Kapumba Fjord og Dine også, sant? Står lik med Christina K. her, så skuffet sist, men vant jo lett gange før, og har gjort solide innsatser. Vant vel sist, det var V75 på Sørlandet, ukjenne jeg da. Så den er jo tidlig akkurat. Det var NM-dagen der. Ja, Alsaka Pumba, Lesha Odin, fin form, fordel av sprint, og så er det Gompen Sønk. Nei, for så, det er garantert at det snart kommer en skikkelig smell, og om den kommer nå til helgen, det vet ikke jeg, men kommer den til helgen, så kan den fort komme i et sånt løp, altså det, jeg ser ikke helt borti fra det. Men nok om det, Kristin R.K., mulige banker, Gompen Sønk, første gardering. Bak de to er det jevnt. Det er der vi banker i bordet her. Ja. Så er det V75-4. Der er det treåringer. Felix Halbach blir jo en av de store favorittene, antageligvis den mest største i omgangen. Spilt på over 60%. Spor 6. Er det bare sånn at den får tet og vinner? Jeg har fått med 6 hester i feltet, så, og det er 6 bra hester, så har jeg faktisk vært så feig, hvis du kan tenke si det spillmessig, at jeg ville tatt heldekk. Sesongen har vært lang. Felix Halbach har vant sist og har jo vært solid hele tiden, men det løpet sist var et bløffløp. Det ble jo aldri noe tempo på det, og så denne gangen her, så er det, du har 4 klodder, jeg kan helt avhengig av tempo. Så jeg ser jo for meg hvis Felix Halbach får teten. Det blir jo nok litt kjøring til å begynne med da, for de vil jo være med Give Me Five Ravin og det samme. Felix Halbach dundrer nok det tet inn på første svingen. Blir det damping, så må Klodrik frem og lage fart. Det er eneste muligheten han har. Og da kan det bli tempo, lite felt, skylight, sant? Solide innsatser hele tiden, men var trøtt i mål sist på Momaken, og det er bare en uke siden. Give Me Five Ravin var med på tøff åpning sist, og synes han fullførte fint. Har du Kalule Simoni, så jeg kjører selv, den var jo ikke langt bak de sist, og det er en hest som er på vei opp. Så jeg føler det er liksom, ja, det kan fort komme, selv om det er lite hest der, så tror jeg det kan komme en liten smelle. For det er nødt for å bli kamp, og sånn, så hvis det, sist så kjørte de bare 21.000 med Felix Halbach i tet, og det går jo ikke denne gangen hvis det, for Klodrik, den har bare flyter på styrken, så han må frem og lage tempo. Og da sitter disse, ja, flere som sitter på skuddhold og på smygen bak de der, så kan flytte beina til mål, så jeg tar hele dekket det. Ja, det er jo spennende, altså. Som du sier, det er bare 6 hester, men det ligger vel an da, til du sier at, altså, som du sier da, at her får ikke Felix Halbach ligge i ro så lenge Klodrik er med, for det er jo en, han var jo veldig god på Bergen, og har sikkert ikke blitt noe dårligere etter det løpet, så flyter på styrken, så det kan bli et veldig artig treårsløp med bare 6 hester i feltet. Ja, for det er 6 bra hester, og det er liksom, jeg kan ikke se noen som er helt sjanseløs i dette feltet. Ja. Nummer 1, I ain't no quitter, og gått fine løp hele tiden, og det er den og Kalule Simoni er jo de to som er minst spilt, og de er rett i ryggen på de hver eneste gang, så plutselig tar de et lite steg til, og de andre er sliten som har vært med hele veien, så plutselig så kan de slå det. Yes, så har vi da, går vi over til et litt mer omfattende løp her, for her er det i hvert fall flere enn 6 hester. Om det er flere vinnerkandidater, det skal ikke jeg begynne meg ut på å si så veldig mye om, men det jeg kan si da, det er jo at vi har 2 fine unge hester her. Det er Grislebest GL, blir jo stor favoritt da, og så har du Kringeland Isak,
som skal hjem til 20, og så har du H-Lodve. Nei, det er mange fine hester her. Grislebest GL har jo ikke noe sånn voldsomt tider å vise til, da, men han har jo en voldsom kapasitet, da, så det er jo bare å glemme de tidene, for denne kan langt under rekorden. Ja, han skal være klar favoritt. Det er en ordentlig hest som dessverre har rotet seg vekk i når det har vært mye penger å kjøre om, ellers hadde han stått med et helt annet grunnlag, men klar favoritt, og det er han jo også foreløpig, han krysser på 50%. Men Kringland Isak, den synes jeg har virkelig imponert i det siste, og hevet seg veldig, han ikke kanonløp i derby. Etter det så har han tatt mange steg fremover, så det er jo den som er første utfordrer. Så har du 13 H-Lodve, stor kapasitet, men står jo vanskelig til i annen rekke på tillegg, og men klaffer det for den, så kan han være med. Så er det jo, den ser jeg kjører Ringlilja, det er jo en løs kanon. Du er jo stort sett bare passasjer, det går ned startsiden, enten går det i trav eller galopp, og går det i trav så ruser hun i vei, og vant jo nest sist, så hun har kapasitet, men hun er jo, ja, hun bestemmer alt selv og er helt håpløs, men på en god dag så er det ikke umulig at hun kan kjempe langt fremme. Men Grislebest, klar favoritt, så feilfritt så tror jeg det blir vanskelig å slå den. Ja, det er i hvert fall riktig favoritt, og den tror jeg blir bare trenden oppover her i nærmere lørdag. Det er rimelig trygg på. Men den kan ikke stole 100% på den, og Kringland Isak, den har jo vist fin kapasitet, men er jo heller ikke helt stødig da, så ja, ja, det kan være rom for noen overraskelser her, det er absolutt. Det er jo Gelden da, som jeg har sønget så varmt om nå flere ganger, jeg var det ikke helt som fikk klaff sist, men det er jo slett ikke noe dårlig hest. Neida, han gikk bra i vese til fem sist, men han har tjent pengene sine litt fort nå på slutten, og føler det litt tøffere imot denne gangen enn det har vært de andre V75-løpene han har vært ute i, så ja, men hesten er bra, så det er klart for, han trenger ikke være sjanseløs, men ikke den jeg hadde satt så tidlig på en bom. Men du har jo bak det, du har jo, det er så mange sånne galopphester, Pelle Per, skulle den gå feilfritt, så er jo den god nok, sant? Og så har du Uberkos da, som har kanonform, vunnet lett to ganger på rad. Man står jo litt kinket til i annen rekke på tillegg han også. Begynner det først å dekke opp, så er det mange. Ja. Så Grislebest GL som klar favoritt, Kringland Isak som et like klart annet valg, og bak der så er det åpent. Ja, godt oppsummert. Da skjønner du, da skal vi på V75-6, og der kommer omgangens klare favoritt. Soleklar favoritt, Gigantider, det er jo treårsgangens klare ener, og det må jeg si, og det sa jeg tidlig faktisk, at dette der, jeg sa vel ikke, jeg skal ikke skryte på meg at jeg oppsummerte med å si at dette ble årgangens klare ener, for det var litt for tidlig å slå seg på brøst og si det, men jeg sa i hvert fall at dette var en fantastisk fin hest, og det har jeg, de ordene er i hvert fall i behold, for det der, det er noe helt spesielt. 76%. Jeg synes bare vi må bruke litt tid på å skryte av den hesten her, for egentlig kunne vi vel bare bladd videre, for vinner, det gjør han vel? Ja, jeg tror han har vært helt overlegen disse samme hestene som han har møtt hele tiden, og vært helt overlegen. Så spor 8, jeg tror ikke det betyr noe. Han er lynra kjapp i vei og enkel, så jeg har ikke tenkt å spekulere imot den i hvert fall. Nei. Da står jo Tangen, Martin står i spor innenfor, og nå har stående utenfor både i kriteriet og på Biri, men jeg tror ikke det hjelper altså. Jeg tror de har så respekt her at jeg tror at Jøsland bare kan se rett frem og gjøre som hun vil. Ja, jeg tror det, og det er jo, som jeg har sagt før og vi har snakket om med den hesten, han ser så voksen ut, han ser ut som egentlig en elitehest allerede, enkel og rentraven og fin og god fra start, og så jeg ser liksom ikke noe svakhet hos den hesten, så ja, selv fra det sporet der, han har fått det dårligste sporet, men likevel, det betyr ingenting, tror jeg. Jeg tror han sitter tidlig i det. Ja, det er vi helt enige om. Da er det i hvert fall bankeren soleklar, da er det 6 løp å tippe, folkens. Vi har etter 7. her da, vi må jo gå igjennom det, det er litt
Det er treårsløp det også. For fine varmblodshester, det er ikke så lett å bli lett klok på, synes jeg. Det er guideringsløp i mitt huet. Jeg vet ikke om det er foreløpig favoritten. Genius er riktig favoritt, ja. Jeg må si jeg har litt god tro på den nummer 4, Salt Bert Volo, ja, Svein Ove. Ja, den satt fast sist og fikk jo åpning innvendig der, helt oppen av mål og kjørte jo fin fart også. Det er en hest som er i fin utvikling, så den skal jo tidlig krysses. Men jeg synes jo, den som jeg synes er mest spennende, da Genius er greit, det skal være en favoritt, men den kan fort bli overflytt, og da blir det jo litt mer sjansartet. Så den som jeg synes er mest spennende i løpet, det er jo Inside Sun, hvis den skulle komme seg feilfritt rundt. For han gikk et kanonløp i kval til kriteriet, og vi tok vel det frem, så meldte han seg en Fidus, eller hun, som en Fidus i finalen i hoppekriteriet der, mot gode hester, mot Lille Mzizi og de, så men han har jo bare galoppert på slutten, sist spilte han i første sving, i finalfeltet, så skulle den gå feilfritt, så synes jeg den er spennende, altså den er bare spilt på 6%, og den ser mest undervurdert i omgangen, synes jeg. Mm. Er det guideringsløp det siste da? Ja, det som jeg har sett for meg, det er eller som jeg har valgt meg ut her, og det er jo Genius, som også er favoritt i spillet, og min favoritt, hvis den beholder sporet, så blir den vanskelig å slå. Tre Nelson Eleonora vant jo sprettlet nest sist felt hun direkte. Den er mer enn god nok, Salt Beach Polo har vi snakket om, Inside Sun har vi snakket om, og så er det Gentleman Sun. Det er en hest med stort toppnivå, vant jo så lysende ut sist, og hadde den stått i første rekke, så hadde jeg nesten sagt at det var en banker, men med sporet gjør det litt sjansartet, men det er en utrolig fin hest som absolutt skal ta det seriøst. Så det sporet så ødelegger litt for han denne gangen. Ja. Yes. Så det er de jeg har valgt meg ut da. 1, 3, 4, 6 og 11 er de jeg har sett. Som vi da sa for litt siden, Gigantide den vinner. Da har vi 6 løp å tippe. Du har lansert Hearts som en mulig kandidat og en kandidat. Du har lansert Christina K. på samme måten. Og så vil du helgardere, og det er jo en billig helgardering i det treårsløpet der med Felix Hallbakk som stor favoritt. Veldig interessant for øvrig, for der er det faktisk stort skille på hester, den prosentvis. Og så vil du guide deg andre med Skjeieblesen, som da ikke er sikker på labba. Og så har vi da siste som også er et guideringsløp. Og så har du da Grislebest, da, som antageligvis blir vond å slå feilfri, men den er jo heller ikke helt stødig. Så vi summerer opp med å si at bankeren er krystallklar, det er Gigantider. Og så blir det opp til folket å bestemme hvordan man løser resten. Vi har prøvd å gi så god hjelp som overhovedet mulig i dag, vi Svein Ove. Så får vi bare håpe at vi har rettledet og ikke villedet. Det vil vi jo få svar på lørdag. Men i hvert fall så har vi gjort så godt vi kan. Mer får den ikke gjort. Neida, så er det jo noen store favoritter og noen banker må vi ha. Så får vi heller håpe at det kan smelle litt i de løpene vi har dekket opp, så kan det jo bli utbetaling av det. Ja. Og så bare tar vi også, før vi avslutter og setter på hengelåsen, så er det jo da internasjonal V65 da, på Forus på søndag. Og der er det mange som da vil inn og spille, for da er jo svenska med, så omsetningen den kommer sikkert til å lande på pluss minus 3 millioner, tenker jeg. Men det er jo noen sånne små felter da, som gjør det litt sånn, ja, litt sånn tja. Du skal jo gilden med på der, og så var det artig å høre med deg om du har en vinner eller to, eller kanskje også en lite spelten som du tror på. Da de ser jeg skal kjøre, det er litt sånn spennende i første delen på $20. Hun har ikke fått det helt til på slutten, men nå har hun fine forutsetninger med sprint og et bra spor, så vi kommer ofte å være offensiv med den, og får vi teten, så vil vi i hvert fall sitte der. Så det er ikke umulig at hun skal kjempe langt fremme. Det er jo Hurricane Hydrup, er jo stor favoritt der, men vi skal prøve å gi en kamp, og kommer vi foran, så kan det bli spennende. Så det du sier, det er at den $20, den har
har underprestert litt nå da, men nå kommer jo den ut etter en liten pause. Så der er det er litt mat i den altså. Ja, hun har gått et sprintløp, eller to år har gått her, men fikk tet, når sist hun var ute på sprint, så fikk vi tet, og da tappte hun bare på foto for Wishmaster, og da hadde jo Wishmaster en syk form den tiden der, så da syntes de hun var strål og gikk en 13 tid i Bergen, og det er ganske bra, så håper at hun kan gjenta den prestasjonen, og så sier kommer vi foran, så skal hun få gå hele veien, for det er en hest som er best med litt jevnt tøft tempo, så har rette forutsetninger i hvert fall denne gangen, så kan være litt sånn artig å ha på bongen på mot Hurricane Hydro, som er stor favoritt. Jeg drar Gaute med seg denne til Forus på en søndag hvis den ikke har litt trua. Nei, det er en hest som vi har snakket litt om. Hun har ikke vunnet så mange løp da. Hun har masse andre tredjepremier, så hun vinner bare en gang. Hun har en seier, 8 andre og 10 tredjepremier, så vi er jo litt sånn usikre på om hun har det som skal til for å vinne, men hun kjempet i hvert fall utrolig godt da når jeg satt i tet på en sprint med hun sist. Jeg sa til Gaute, jeg tror ikke det er noe annet de vinner i hvert fall, for hun prøvde i hvert fall da, så det var mer at hun har møtt gode hester. Så, ja, og så utover det så er det, jeg tror jeg, så går til V65-5 da, der er jo Smedheimstaut stor favoritt. Men jeg, der tror jeg faktisk VG-prinsen kan lede hele veien. Såpass, ja. Han har egentlig gjort fine løp han, og er jo en hest som vokser i tet. Nå står han plutselig 20 meter foran de som han har pleidet å stå lik med, og jeg vil bare påstå at det er tetgaranti på han fra spor 1, så han er lynkjapt å begynne med. Og de to hardeste står bak, og er vel ikke hester som skal gjøre for mye de som står Smedheimstaut og Grudelling. Så jeg tror VG-prinsen tøver det løpet hele veien, og kan være en artig banker. Feil i tredje innvendig etter 400 meter sist, står det her på opplysningsteksten. Ja, vet ikke helt. Vet du hvorfor det er, eller? Nei, jeg vet ikke helt hvorfor han feilte det, for han er normalt sett 100% fravsikker, ja, så jeg tror ikke Patrick hadde noe forklaring på det heller, så det setter vi bare på utturskontoen. Kjempeopplysninger, Svein Ove, dette setter vi stor pris på, vet du. Ja. Så er det jo siste, så er jo Reinmeno en stor favoritt, og fort vekk en banker da. For de som spekulerer der, så er det jo Badlands. Den vinner i hvert fall løp på 10 som helst, for den har en fantastisk form i kroppen uten å ha fått uttelling, altså. Satt fast sist, så for de som velger å dekke opp med Reinmeno da, som var fantastisk god til seier på Sørlandet sist, så skal i hvert fall Badlands tidlig på. Mm. Ja, det var jo, det kan bli dollar med det. Dollaren til var det nå het igjen, det var altså 20 dollar, det kan bli dollar på Forus da, med Svein Ove og Gaute på søndag, det må dere ikke glemme. Og så har vi da VG-prinsen da, som må ha en god sjans fra tet, som Svein Ove sier, så det var jo opplysninger ut av en annen verden, det der. Det må vi ta med oss inn i helgen. Ja. Yes. Nei, men du, da begynner vi å nærme oss en finale her. Jeg tenkte bare at jeg skal prøve å ikke legge for mye demper på helgen, men økonomisk i travsporten, da, det er jo noe som opptar de aller fleste, og nå skal ikke jeg prate på omsetning, jeg skal heller ikke prate på premier, men også for den private, ja, altså i alt og annet enn trav, det er ikke sant, så skyter jo alt som har med utgifter i været. Og da tenker jeg litt sånn å overføre det til hestesporten da, og kanskje travsporten mest, altså. Så er det jo vanskelig, det er jo vanskelig tider for alle, og jeg tenker litt på hesteeiere, dere og trenere og alt som er, altså dere også får jo... Altså som din far da, som driver trenerstall med over 30 hester på Bergen Travpark, det er jo ikke noe sånn her gullalder for tiden, altså de må jo merke utgiftene der, og hvordan er det, har dere tider, eller er det så det går greit, for å spørre rett ut? Nei, for å si det sånn som min far, så jeg har drevet i så mange år som han har gjort, og er såpass innarbeidet, så klart at for han så går det jo rundt, på en måte, men det er jo ikke mer enn akkurat
utgiftene skyter i vær, og enkelt oppsummert så er det to grupper i travet som sliter, sånn som jeg ser det, tre, da, hvis du tar med selvfølgelig oppdretterne, da. Men trenere og hesteier. Og det er jo noe som henger sammen. Det er at trenerne har fått økt utgiftene sine noe voldsomt. En enkel ting som flis, som vi bruker i boksene, det var jo noe vi fikk gratis før mot å komme og hente det. Nå må vi betale en masse penger for det, så bare på den delen der så har en sånn stall som vi har, eller med fara på, en merutgift på hvert fall rundt 400 000 i året. For flis som du må kjøpe i stedet for noe som du fikk før. Og det må jo igjen legges på hesteierne, som gjør at det blir dyrere for hesteierne, som igjen sliter, for det begynner å bli for dyrt i forhold til inntektene, eller muligheten til at dette skal gå rundt. Da. Hvis du tenker før i tiden, så var det to premier på en hest i måneden, så hadde han født seg selv. Nå rekker du nesten ikke om man vinner et løp. Så trenerne sliter med det, som igjen må legge på pensjonsprisene sine, som igjen går utover hesteierne, som da sliter. Og før i tiden hadde gjerne, hvis du sier fire personer hadde en hest, alle hadde vært sin hest. Nå er de fire gått igjen sammen om å kjøpe en hest. Så det gjør jo at det blir minket på hesten ute til å kjøre løp med, som også igjen går utover oppretterne som får selv mindre hester. Så det er tung tid, altså, det er det, absolutt. Og jeg vet ikke helt hvordan vi skal klare å snu den skuten, men noe må skje, ellers så ser det mørkt ut. Altså, nå sa jo du her nå, og det er helt riktig, for jeg var med og hadde hest på 70-tallet, og det er helt riktig det du sier. Fikk du to premier i måneden, så fødde du stallhest. Da fødde hesten seg i den måneden. I dag så er det vel da sånn at hvis du har en hest på en trenerstall, nå er jeg ikke helt sikker på hvordan prisen er alle plasser, men hvis du tar da en sånn, altså si du vinner 10 løp da, på en lokalbane i måneden, altså 10 løp i året, så er det sånn pluss minus 150, 60, 70, 80 tusen da. Inn, ikke sant? Det er jo det vi prater om, for det er vel mellom 15 og 18 000 kanskje i førstepremier på vanlig hverdagstrav på disse lokalbaner. Ja, det ligger på, nå er jo de gått litt opp, så vi ligger på 16 og kjørt noen løp med 20. Ok, si et snitt på 16, da, si at du kjører inn da, at du, si du vinner 10 løp da, da lander du altså på pluss minus 160 000 i året. Mm. Og så står den der hesten som da er så ekstremt god at den vinner de 10 løpa på en trenerstall hvor det da koster 15 000 i måneden, da går du altså break even. Ja. Så gærent er det blitt altså. Ja da, og så er jo kanskje du står på en lokalbane da, så står du nå rett utenfor døren og starter utenfor døren, for å si det sånn, så du slipper transportutgifter, sant? Er du på Østpå, så skal de gjerne reise til forskjellige baner, og du får transporten opp på det hele. Så det er klart at utgiftene de skyter i vær, og inntektene står på stedet hvil. Så det er jo enkel matematikk. Det er at det blir tyngre og tyngre. Og nå leste jeg vel nettopp om han Hvidsten, så han skrev med Dipsy Løkke. Da skal han ta seg en tur til Forus og starte, så koster den fort 5000 kroner. Og det sier jo seg selv at han skal reise ned og få en premie gjerne der mot gode hester for 3000 kroner, så har han tapt 2000. Da står han heller på stall og velger å stå over og starte. Ja. Så det er jo sånn det er blitt. Det er blitt for dyrt å reise, og alt er gått til vers. Så dessverre, premiene står i ro. Og det burde vært i hverdagstravet, så burde det ikke vært et eneste travløp i Norge under 20 000. Hadde vi klart å få det, så tror jeg det sett litt lysere ut med en gang. Det er vanskelig å selge sporten da, ut av nye folk, ikke sant? Og så hvordan skal du greie å få dette til å gå rundt? Altså, det er dette som bekymrer meg så ekstremt, at den økonomiske situasjonen er som den er. Altså, fremtidsutsikten også, vet du. Altså, det er... Nei, jeg vil ikke prate noe særlig mer på dette. Altså, jeg bare vil avslutte med at det må skje noe, fordi at... Der inntektsgrunnlaget blir lagt, det er jo i forhold til omsetning og alt dette her, og når den der bærebjelken da, på en måte er i ferd med å, ja, hva skal jeg si, ta fyr da, og bli svakere og svakere, så sier det jo seg selv at
Det blir mindre og mindre til oss som skal prøve å være med på dette, på en måte være med på denne skuta da, som det dessverre ser ut til å bli flere og flere som hopper av, dessverre. Det er fælt, men sånn er det bare. Det ringvirkningene blir så store, for det når trenerne også, de sitter igjen med mindre og mindre, for det er begrenset hvor mye de kan gå, som igjen gjør at de ikke har økonomi til å kunne lønne de stallansatte ordentlig. Så blir det jo mindre og mindre stallansatte, dårligere, mindre og mindre rekruttering. Ja. Det er den, alt henger sammen. Så enkelt er det, og nå er vi snart helt ned på beinet med det meste, så nei, jeg må si at vi er heldige, vi har solide hesteier, og som jeg har hatt i mange, mange år, som heldigvis har vært trofaste mot oss og sånt, men nye hesteier, det kan jeg nesten ikke huske sist at vi fikk tak i. Jeg tenkte på det. Ja, nei, vi får gå inn i helgen, jeg skulle prøve å ikke være negativ i dag, men det kom noe borti dette her da, jeg. Og det er på grunn av at det er noen små fugler som har sønget litt rundt omkring i lufta der jeg bor. Så du blir litt påvirket av det, for å si det sånn. Ja. Dessverre. Men ok, nå er det helg, ikke det de sier. Da er det i hvert fall snart helg, og da blir det muligheter til å være med på Sørlandet. Og vi håper at så mange som mulig gjør det, og så håper vi at så mange som mulig vinner litt penger. Av de som hørte på denne sendingen igjen da, jeg synes vi har bidratt med ganske bra både bankere og litt objekter i den siste tida, så jeg håper vi treffer litt nå, Svein Ove. Så avslutter vi med det, og så får du ha god tur til Sørlandet og lykke til med de hester du skal kjøre, og så snakkes vi igjen. Vi gjør det. Yes. Ja. Riktig god helg og lykke til på lørdag. Takk og legges av. Yes.